Mein klar? Ja. Hans-Peter Martinsen, velkommen. Takk skal du ha, Mattis. Dessverre så vokste jeg opp med en far som var alkoholiker. For hver gang jeg spurte mora mi om noe, så nei, det er for de rike, sa ord, det skaper det man tror. En sånn kom opp på en flanellograf, du vet hva det er? Nei. Nei, så det er ungdommen, vet ikke hva den er grafen. Og jeg var jo tynn som en spiker, vet du. Tok vi jo på handskene da. Du kan jo mer enn meg. Klippet når du slo knockout på han i første runden da. Ja. Ja, det var en veldig merkelig kamp. Han satt jo som flue i helg på treningsleir. Det var det de hadde råd til. Han er jo lik blek, han er jo livredd. Bang! Det var den avslutningen på min boksekarriere, så da stoppet jeg bare. Jeg klarer å komme igjennom den innskudte gata før det kom biler imot meg, så var jeg liksom, yes, da hadde jeg gjort en liksom brag den dagen. Skal inn på det her torpedo-tida, eller pengeinnkrever, så jeg sitter du liker og kaller det. Altså, du må være god å slåss hvis du skulle bli dørvakt. Hvis du var dørvakt, så var du, da måtte du slåss. Du ble truet med kniv og sånn. Du måtte rett og slett slå ned folk. Vi hadde til og med rom i kjelleren, vi dro ned der og banket folk. Ordentlig. Vi dro dem ned i kjelleren og gav dem ordentlig juling. Ordentlig gammeldags juling. Sånn det er nå i de siste verdenen er blitt så myk. Så skal jeg meg rett ned. Men jeg klarer å holde han. Men jeg kjenner at det skjer noe her. Så hele øyet, det detter ned. Jeg har ikke lyst til å gi han juling. Jeg har ikke lyst til å banke han opp igjen. Det blir for enkelt. Jeg var jo neger og liksom kraftig og sånne ting da. Det er litt artig med Nokas, for da var jeg slutt da. Men så måtte jeg inn allikevel til avhør, for det gjorde de bare for å få mitt DNA, husker jeg, tror jeg. Jeg satt der inne med de to Kripos etterforskerne. Og jeg var jo full av den hellige ånd og frelst og ny, og jeg satt jo bare der og bablet til dem og snakket dem. Så jeg tror ikke de fikk så mye ut av det avhøret. Nei. Jeg ble aldri avhørt igjen. Jeg husker mange sånne svære, feite, men jeg var feit og uekle de folkene mange ganger. For jeg husker når jeg ble dømt til å slappe ut av fengselet, så hadde du spurt etter pengeboka mi, så hadde jeg kastet han til deg, sa han. For så redd ble han. Det var jo noen ganger at noen som ble veldig stor i kjeften, men da tok jeg det. Så sånn var det at jeg fikk et godt rykte ut, vi skal kalle det godt. Godt for jobben, iallfall. Godt rykte ut i det kriminelle miljøet, for jeg tok ikke et steg tilbake. Jeg hadde mange artige opplevelser med det. Den her synes jeg er veldig god. Jeg kjørte forbi politihuset, ser jeg spaningsbilen som står, og de følger etter meg. Det er en enorm selvtilfreds, sant? Mm. Og så når du da har tatt litt kokain og amfetamin, så blir du jo helt konge, sant? Jeg så når jeg kom med guldsmykkene mine, sånn. Altså, det var bare noe sånn at de bare steppet til CS. Kona mi var jo livredd til slutt. Stakkars. Jeg hadde jo lagd sånne egne regler ute i gata og sånne ting. Og så var det en som brøt den regelen andre. Og ingen motorsykler fikk lov, og mopeder fikk lov å kjøre forbi. De måtte leies forbi huset mitt på den siden. Ja. Og det var det. For da de som bodde i gata, de visste hvem det var. De gjorde det også. Og jeg slo brokken datt opp, og du så bare den lille snabelen. Hva er det tur? Frem til at du ble knivstukken. Vil du fortelle om det? Ja. Skal jeg bare se over klokka. Jeg hadde til og med resept på steroider også. Så tenkte jeg, hva det var jeg brukt? Det der må jeg være mer av. Her, Mathis. Du er syk. Skjønner du ikke hvor dum folk er? Ja. De kom og har prøvd å skyte meg, tatt livet av meg. Folk solgte jo husene sine rundt meg. Og bikkja mi, som denne gang ikke var kristen, snudde jeg bare ryggen til og fant enda mer. Ja. Så jeg lærte meg jo ganske liten gutt å gå inn på butikker og stjele. Men vogna rikker seg ikke. Hva det kan gi alle dager? Jeg vet, ingen folk klarer å leve etter de ti bud. Det var en skikkelig ordebok. Med en flott, fin dame og hjem og... Hold på der. Jeg hadde ikke klart å slutte med kvinnfolk. Og jeg gleder meg til å komme hjem, for da skulle jeg sette på pornofilm. Gud bryr seg ikke om du eller jeg synder. Så det er det som er forskjellen på det gamle og det nye testamentet. Folk leser seg bort i det gamle testamentet som er skrevet til jødene. Jeg har ikke lyst til å gå inn på her, men det kan jeg gjøre når vi slår av. Jeg er ikke medlem av noen religion. Jeg er en ny skapning. Der du ikke kan se, det finnes ikke, sant? Ja. Men... Er du der? Han vil ikke ha det gamle drittlivet ditt, Mattis. Det er forpestet og ødelagt. Her ser du hvor høy på pæra religiøse folk blir. Mora mi døde for noen måneder siden. Jeg var glad. Det er ikke for at jeg er noen psykopat. Jeg har sånn fred, Mattis, på grunn av denne koronaen her. Jeg er ikke redd for korona. Den pornoen du hadde, han ler av den pornoen du har vært avhengig av. Jeg var jo livredd til å begynne med, for jeg hadde sett på de kristne og tenkte, oi, nå er livet mitt ødelagt, nå blir jeg sånn raring jeg også. Men jeg ble ikke det. Det skal jeg fortelle deg når vi slår over. Politimann, sette Erik Jensen. Yes, han kjenner jeg godt. Store MC-krig mellom Bandidos og Hells Angels og Outlaws. Han har blitt utnyttet av Kaplan. Kaplan som har flere hundre millioner, han har den snart ferdig sona. Men den fattige politimannen nå,
som har gjort noe galt. Han skal de sperre inn her for 21 år. Jeg drømte faktisk Erik Jensen i natt, i morges. Veldig merkelig at du spør om det. Hasj er det stoffet som gir mest hjerneskade. Korttidsminnet ditt forsvinner, IQ-en din stopper opp. Det er jo helt på trynet. Hele Norge kommer til å kollapse med neste generasjon. For det om Polen selger sprit, så smugles det containervis med sprit inn hele veien. Ja. Det driter de gamle narkomaner som går rundt på gata. Portugal. Portugal, ja, men hør nå. Der var det et land som alle hadde HIV. Altid når noen begynner med narkotika, så får man av det av en som bruker det. Er du med? Nå blir vi jo satt i karantene, bare vi har symptomer til COVID-19. Ja, det er ikke farlig. En narkoman, han skulle vært sperret inne, så han ikke får lov å smitte seg og spre seg med. Gud, det er den som har fått lov å intervjue meg. Jeg har tatt 2 års pause. Det finnes ingen lykkelig utgang av narkotika. Jeg kjenner ingen. De fleste er døde. Jeg synes det var veldig morsomt å møte deg, Mathis. Du ser ut som en god kar.